Hei, velkommen tilbake igjen til denne serien om å åpenbare ordet. Vi skal forstå ordet. Vi skal få åpenbaring. Vise at vi skal se, så skal åpenbaringstjenesten være med å vise, så du skal få se inn i åndeverden. Du skal se hvordan det ligger an åndelig, dette her. Og det er jo det vi holder på med i denne serien her. Så vi fortsetter bare med her. Vi var jo i kjøkken, og i den forrige så hadde vi det at Gud skal på et før jeg siden, før han kom igjen, så var han nødt til å ødelegge kjøkken, for han kan ikke ha kjøkkesystemet inn i fredsriket, for kjøkken er ikke ren. Det er ikke rent. Evangeliene er rene. Jesus er ren. Men den kristne religionen, som er utsprunget fra den katolske kirke, som alle menighetene følger nå, det er ikke rent. Og det verste synden de har gjort, som jeg sa, det var det at de har hevet ut profettjenesten av menigheten. Det går ikke. Da Gud har akseptert det, men frem til nå, når han snart kommer igjen og skal opprette fred seg, så sier han stopp. Nok er nok, sier Gud. Da er det stopp. Og det er dette, da skal ikke vi få et sjokk. Da skal vi være på den rette siden. Da skal vi ha alt i orden. Da skal vi være rene. Når Jesus kommer igjen. Så skal du se. Nå har jeg snakket om at Gud skal knuse kjøkken. Men jeg vil ikke bare tale dom over menigheten. Fordi at jeg vil også vise vei. Hva menigheten kan gjøre for menigheten selv. Å komme seg ut av kjøkestatusen hos Gud. Det er veldig viktig. Jeg bare kritiserer ikke uten å ikke vise hvordan man kan komme ut av det. For det vi må gjøre, da må vi se i Bibelen. Jeg har ikke det. Jeg tror ikke jeg har notert det ned. Men alle kjenner det jo. At Gud setter først noen setter inn i sin menighet. I min menighet, sier han. I min menighet. Ikke i den katolske kirke sin menighet, men i min menighet, sier Jesus. Der vil jeg ha profeten, evangelisten, læreren, hyrden og apostelen, eller ikke apostelen nå. Men apostelen, da må du være profet for å kunne bli en apostel. En apostel er et embede, det er et embede. En apostel er den som starter menighet, da må han ha alle tjenestegavene inne når han starter menighet. Og etter hvert som tjenestegavene vokser opp i menigheten, så kan han trekke tilbake sin hyrdetjeneste, så kan han trekke tilbake evangelisttjenesten, så kan han trekke tilbake lærertjenesten, og til slutt så blir han jo overflødig selv. Så kan han reise ut av den menigheten, og så funker den som han skal, og så kan apostelen reise til neste plass og starte en ny menighet der. Så i Guds menighet, i den sanne menighet, der innsetter Gud profeten først. Og profeten, det er en overordnet tjenestegave. Det er ingen tjenestegave på jord som er over profeten. Så jeg har hørt mange forkynnere, nå er det siste, bare de siste dagene, som har forkynt at de har, de er evangelist, men det er ikke farlig, for de har en profet i sitt team. Så sier han, nei, det har du ikke. En profet går ikke inn i ditt team. Og hvis han gjør det, så er han ingen profet. Det kan du bare glemme. En profet, han står jo over nasjonen. Han er over kongen. Han er over Han er den øverste autoritet på jord. Det ser vi. Hvem var det som skrev hele Bibelen vår? Jo, det var profeten. Det er ikke noe høyere autoritet hos noen. Du ser gamle kongene. Det måtte jo bøye seg for profeten. Bare minne på David, og han hadde syndet med Batseba. Hvem var det som kom og irettesatte han? Når profeten Nathan kom, så sto han jo som en skolegutt, David. Og når David forkynte han at han er synder, så kastet David seg mot ansiktet ned i jorda, bare til Gud om tilgivelse. Han innrømte sin synd med en gang. Og så pådro han seg at denne mannen som hadde gjort dette, den lignelsen som han, Nathan hadde gitt han, da det kom en mann, ikke en rik mann, og så to lamme, og ikke det noe. Så hadde David uttalt at sannelig sier det, denne mannen skal dø. Og så sier Nathan, denne mannen er du. Nå har du jo dømt deg selv til døden. Så leser vi at
Nathan han gikk ut og gikk et stykke på veien, og så kom Herren til ham og så sa han, du, se, David han har omvendt seg. Gå tilbake igjen og løs ham fra dødsdommen. For en kongens ord kunne nemlig ikke oppheves, så David selv kunne ikke oppheve sin egen dom. Han måtte ha en høyere autoritet. Kom profeten tilbake igjen og løste han. Du er løst, fri, for du har omvendt deg fra din synd, bekjent din synd. Så skal du se. Så her ser vi at Gud i sin menighet, da vil han ha den profetiske tjenesten. Og så har dere sett at den profetiske tjenesten, det er den åndelige autoritet i menigheten. Men han er ikke sjef. Og her får du noe som krasjer litt med alt det du har hørt, alt det pastoren har fynt deg og det hele. Han er ikke sjef. Men en profet, han kom med en salvelse over menigheten. Han drar ned en salvelse til beskyttelse. Og selv er han helt nederst. Paulus, vet du hva han sa? Det ser ut til, han skrev i et brev etter en av disse, men dere som kjenner Bibelen, jeg er ikke så ung med bibelverser, men dere kjenner, han sa det, vi er profeter, sa han, vi er blitt et skuespill for denne verden. Men vi er satt helt ned i bånd av bøtta. Gud har satt oss helt ned i bånd av bøtta. Helt nederst. Pyramiden, den går nedover. I en profetisk menighet, der går pyramiden ned. Ikke sånn som i dagens menighet, der pyramiden på topp. Der pastoren er på topp i pyramiden. Men i en profetisk menighet, der pyramiden går ned. Og der er profeten ned. Og alt det han gjør, han løfter menigheten opp. I stedet for en pastor, han trykker ned og kontrollerer. Når en pastor skal være hyrde, så er han egentlig ikke hyrde. Vet du hva han gjør for noe? Han kontrollerer det. Han vil ha kontroll på det. En hyrde, han har ikke kontroll på noen. Han bare kommer med en Guds salveste menneske. Rettledig. Leder de på den rette veien. Men pastor, han har kontroll. Han vil ha kontroll over deg. Kontroll og smisk. Da har du mye av systemet. Så ser du, og det som er veldig viktig, det er at en profettjeneste må ikke forvikle eller misforstå, eller ikke forstå forskjellen på en profettjeneste og en profetisk nådegave. Nådegave til å profetere eller komme med et kunnskapsord. For det å komme med et kunnskapsord, det er ikke noe som du trenger en lang utrustningstid på å ta. Det kan nesten være kristen som, jeg vil si alle kristne, kan komme med kunnskapsord og visdomsord. Det bør alle komme med. Så hvis ikke du har det, så bør du gå i deg selv og lure på i all verden er det som er galt. Men en profettjeneste, den er tung. Den er tung. For det er den øverste autoritet som jeg har sagt. Det er den øverste autoritet på jord. Det er den øverste som skal være i menigheten. Det er den profetiske tjeneste, og det er en beskyttelse. Og når den profetiske beskyttelsen ligger over menigheten, så er det jo som et drivhus. Da kommer tjenestegaven og gro så fort at du ikke tror det. Så ser du den ene evangelisten og hyrden og læreren og alt. Det bare kommer i full fart og vokser opp. Mens i dag, du. I dag ser det ingen profeter som kan komme få en tjenestegave hvis du er i menigheten. Det går ikke. Du er nødt til å gå ut. For da blir du tatt med i gang. For en pastor, han er just som Saul. Forholdet blir just som Saul og David. Du vet, når David tok Goliat, og kvinnene begynte å oppdage at Saul har slått tusener, men David 10 000, der kom misunnelsen fram. Det skal du være klar over. Så en pastor har ingen mulighet til å komme ned med den salvelse som en profet kan. Og da blir det misunnelse. Det går ikke. Derfor må profeten vekk. Få han vekk. Få han vekk så fort som mulig. Det er det som er, og det er dette som er synden i kirken. Så derfor så ser vi at når profettjenesten kommer i menigheten, og hvis du skal ha, hvis vi ser i apostelgjerningene, så ser vi det at Paulus han ble sendt ut av 3 profeter som var i
Antiokia. Og hvis menigheten til Antiokia, den fikk aldri noe trøbbel. Den ble ikke irettesatt på noen ting. For der var det tre profeter. Der var ingenting å irettesette. Der gikk alt som fint, sånn som det skulle være. Så der ser du, der var det tre profeter som sendte ut og ga sin salvelse også på Paulus. For ut. Så profettjenesten, den er for å legge en salvelse og en beskyttelse og en åpenbaringsånd inn i menigheten. Og den er det som gjør at menigheten blir ren. For profettjenesten, den vokter og prøver åndene hele tiden. Og da får du et riktig forhold hos Gud. Men i dagens menigheter så er det ikke profeter. Det er bare noen som utgir seg for å være profeter, som Jesus beskriver i Matteus, at de er falske profeter som skal føre folket ut. Og det har det blitt til gangs. Så Jesus sin ord, de kan ikke tas tilbake igjen. Han sier det ikke er mange falske profeter i menigheten, så gjør det. Så du må velge på å tro på pastoren din, eller på Jesus sin ord. Så skal du høre. Så Guds rike, har jeg sagt, det består av kraft. Det består ikke medlemskap i en menighet, eller erklære seg selv som kristen. Det hjelper deg ingenting. Det er kraften som er der. Og kraften, det er ikke det du forstår i Bibelen. Kraften, det er en kraft som kommer gjennom sannhetens ånd. Der ligger kraften. Og det er en kraft til å forstå. Det er en kraft til å se inn i åndeverdenen. Det er en kraft til å kunne rense sitt liv helt rent, og til å bli en rettskaffen mann. Har du hørt noen pastor som har snakket om at du må bli rettskaffen? Jeg har aldri hørt det. Jeg har gått på tusenvis av, nesten av tusenvis av møter. Aldri hørt det. Så jeg sier at all kunnskap som du har om Gud, den må underlegges. Den må bli underlagt, eller bli korrigert, jeg kan si korrigert, av sannhetens ånd. Hvis du har noe figa ut i hodet, så må du få den korrigert via sannhetens ånd. Og da må du ha sannhetens ånd. Og vi ser at det står her i 2. Kor 10.5, at vi river ned tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen mot Gud. Det er Paulus sin ord. Så du, din sjel og fornuft, den må underkastes sannhetens ånd. Og den sannhetens ånd må vise deg at nå har du funnet ut noe i hodet her som ikke Gud har behag i. Nå går du rundt med tankebygninger og ting og tang som du tenker på, som ikke er i overensstemmelse med Guds ord og himmelens rike. Det er ikke rett. Du har løgn. Du tenker ut løgn. Da må du ta dette til fange og legge noen av kristne lydene. Så som jeg har sagt, at det er sannheten som setter oss fri, og det er sannhetens ånd vi må søke, og da blir vi fri. Men før Jesus kommer igjen, eller når Jesus kommer igjen, vi kan bare gå rett på det. Når Jesus kommer igjen for å opprette fredsriket på jord, der står det i åpenbaringen at der skal han samle sine utvalgte apostler og profeter. Ikke de kristne, det har jeg sagt, det er ikke de kristne, men det er sine utvalgte apostler og profeter. Så det er ikke du som er kristen som skal møte han der i Jerusalem. Det er det. Og de som er oppstått ifra det døde. Og de skal sette seg på troner. Bare les. I åpenbaringen 24. Der står det han oppretter troner, og så står det at de setter seg på dem. Hvem er det som setter seg på dem? Jo, det vet vi i alle fall tidligere, at det er noen av de som står oppe for døde, i alle fall skal sette seg på den. For der står jo at, vet dere ikke, sier han til sine disipler, at dere skal dømme Israels 12 stammer. Der har du noen av de, men det blir flere. Og så står det, og gjennom loven, så står det at de skal styre hetningene med jernstav. Det betyr at å styre i fredsrike, så skal han styre med jernstav. Det betyr at det lovbrud og synd du gjør her i dag, før fredsrike, når du synder mot Gud, så får du ingen straff av myndighetene. Og det ser ut som at dagens myndigheter, jo mer du synder mot Gud, jo bedre er det i denne verden. Men sånn blir det ikke i fredsrike. For der blir det slik at hvis du synder mot de 10 bud, eller mot loven,
eller mot Jesus sine formaninger og bud, så får du en fysisk straff. Det betyder at Gud skal styre hedningene med jernstav. De innfører straffeloven. Det står der, har du løyet? Det står der ikke, den norske straffeloven, så finner du ikke noe om at noen om noen ljuger. Men da blir det at hvis du lyver, så får du den og den straff. Hvis du vittner falsk, så får du kanskje 5-7 år lenger straff. Skjønner du? Så det, her, da blir straffeloven lagt til med synd og ulydighet mot Gud. Da må du ta fysisk straff her, bam, ferdig. Det var da ikke under loven en gang. Når de hadde loven, så kunne du også synde. Det ble ikke fysisk straffa. Skjønner du? Og så ser vi der at Gud skal gjenopprette, som i fordoms tid, så skal han gjenopprette dommere, profeterne og dommere og ledere i Israel. Og du må huske på at Jesus sine disipler, de var både dommere, og så hadde de tjenestegaver. Nei, de var profeter, og de hadde spesielt løfte, disse 12 disiplene, som der de skal være med å dømme. Og det sier han skal være med å dømme. De er både profeter, og jeg tror Philip, han var jo profeter og evangelist, jeg tror mesteparten av alle de hadde profetisk gave. Jeg tror det alle sammen, men så hadde de, funket de litt i forskjellige ting. Så her ser vi at, og det står i åpenbaringen, det som jeg leste, det står jo om åpenbaringen 2:27, eller det er 12, ja, men det er greit. Og der ser du, så vi er kommet til en tid her der Gud roper på alle kristne at omvend dere fra synden, tro ikke enhver ånd, tro ikke på pastoren hvis det pastoren sier ikke er i overensstemmelse med Guds ord. Og pastoren, han skal du huske på, han må du være veldig skeptisk til i utgangspunktet, for Gud reiser ikke opp pastorer. Så det han sier, det må han koke opp av sitt eget sinn. Så det å tro på en pastor, du gjør det mye bedre å ikke tro det opp på han, for å si det sånn. Du gjør det mye bedre å ikke tro det eneste opp på han. Selv om han skulle si noe som var rett, så la det være allikevel, for da er du på den sikre siden. Så derfor ser du at i Matteus 24:11-24, at omvend deg fra den synd, ellers så tillater Gud ikke at du fortsetter. Ikke sant? Du må ikke fortsette i egen kraft. Ikke sant? Og spesielt til alle pastorene som er ute der, som fører folkevilt. Altså, de må ikke fortsette i egen kraft som falske profeter, for også fører folkevilt. Og det står i Matteus 24, både 11 og vers 24. Kapittel 24, vers 11 og vers 24. Så her advarer også Jesus pastoren din i menigheten din. Han må slutte med det. Og nå blir kanskje denne videoen her, den blir sendt til din pastor. Det får vi håpe. Og det kan vi jo si at hvis du kjenner at det er rett det jeg sier til deg, at det er ikke noe løgn og eventyr, og kløktige eventyr. Det skal du alltid huske på, at den falske profeten, når han forkynner, det har jeg nok sagt i en serie før, men når en falsk profet kommer, så klør de ørene. Det er så deilig å høre på. Det er just som jeg hadde noen som, en pastor, jeg synes han hadde ikke et sant ord, han løg omtrent med alt det han sa. Og da var det en eldre dame som snudde seg til meg, og så sier hun, hva er ikke her gilt å være? Så sa jeg, det kan ikke jeg forstå, seg, for jeg er... Det skurret noe fælt i mine ører da. Det var ikke så godt for meg å være det. Så sier jeg, det er så gildt å være her. Så du ser, de blir avhengige, de får en liten rus. Skjønner du? Hvis du hører på en pastor som forkynner det som ikke er rett, så blir du ruset på det. Det blir herlig. Det klør så godt å gjøre, det er så gildt å være. Det er en falsk profet. De kommer sånn, så det klør i øret, folk får sympati med, det var så godt å gjøre, og det var så gildt å gjøre. Og pastoren er jo ikke redde heller for å legge følelser inn i bildet. Det var så sylt, og så var det, snakket jeg med en mann, og så sa Gud til meg det skulle
Jeg skulle vitne for han, men så fikk jeg ikke gjort det, så gikk det bare en liten stund, så døde han. Det er vitnesbyrdet. Men jeg kan vitne om. Det var en som døde nå just her, som jeg kjente. Så sa Gud til meg bare lite stund rett før. Så sa, du må ta imot Jesus, sa jeg. For ellers kan det gå skikkelig galt med det. Det kan gå fort, sa jeg. Du må vende deg om. For meg i gang, jeg gikk bare forbi han, og meg i gang, så sa Gud, gå og ta den med meg. Ja. Bam, så var jeg lydig, så gikk jeg rett bort. Så sa jeg, du må ta imot Jesus. Så var det ikke lenge etterpå, så jeg dødsannonsen hans. Jeg fikk vittne for han. Jeg hadde ikke noe dårlig samvittighet. Jeg trengte ikke å gå til menigheten og si det. Åh, det var så leit og sult. Åh, det var så forferdelig. Åh, jeg skulle ha gjort det, men jeg gjorde det ikke. Men det skal du vite at når det blir profetisk åpenbart i en menighet, det spiller spektakel. Akkurat som når Jesus kom i synagogen og lærte om himmelens rike, så ble det et fryktelig spektakel med fariserende de skriftlærde. De som sa de løgn, de lagde et forferdelig leve. Og sånn er det også her. Det er ikke noe koselig å nødvendigvis å sitte under en åpenbaringsforkynnelse. Det er ikke koselig, men det er nødvendig hvis du vil nå Guds rike. Det er jo som du må... Du kan ikke si det, jeg vil ikke gå til tannlegen, for det gjør så forbasket vondt. Så sier jeg, men da får du ikke vekk smerten. Da får du ikke helbrede. Skjønner du? Det er ikke alt som er moro. Det er ikke moro å gå til tannlegen, men det er nødvendig. Hvis du skal få evig liv, så må du høre sannheten og ta imot sannheten. Og det er ikke godt, for det, sannheten kommer selvfølgelig der man sitter i løgn. Jeg har jo sittet i en masse løgn, så jeg vet dette, jeg har gått den reglene her. Jeg har sittet i en masse løgn, høyvis. Men nå har jeg renset de ut. Jeg ber Gud om å få de vekk. Hver dag er det mer igjen som får de vekk. Brenn det opp, alt sammen. Vi ikke har det. Vi ikke har en løgn inn i mitt liv. Ikke en. Det ber jeg Gud om å vise meg hele tiden. Og det er veien. Det er målsetningen din også. Be om sannheten sånn, og vis deg alle løgnene, så får du de. Så jeg tror det er en sann profet, han er ikke redd for å si at han har en åpenbaringsgave. Kan jeg rett si til det? Gud har kalt meg ut i en åpenbaringsgave for å legge ut ordet til folk, og for å dra mennesker ut av ild. Ikke sant? Jeg skjønte ikke riktig det, for Roger Larsen, han kom og voldsomt og jeg skulle dra mennesker ut av ild. Jeg skjønte ikke riktig. Men nå skjønner jeg det. Nå vet jeg hva han snakker. Skulle dra mennesker ut av ilden, det er det jeg gjør nå. Jeg drar deg ut av ilden. For jeg vil ikke at du skal brenne med seg sammen med seg. Jeg vil at du skal komme ut. Skjønner du? Huset du er i, kanskje det allerede har begynt å brenne. Du må våkne. Da står jeg med til sammen med seg. Du må våkne opp, for brudgommen kommer snart. Du må gjøre deg rede. Du må få en sann omvendelse. Du må få sannheten sånn inn der. Du må begynne å rense ut alle øynene av livet ditt. Det er sannhet. Og løgnene du har fått inn, det er de kristne løgnene. Jeg synes jeg snakker om alle verdens løgner. Men de kristne løgnene, det er de du må få ut. Og det er de som er verst. Og de sitter verst. Det er de som er verst å få ut. Det er der det sitter. Så tror jeg bare vi skal avslutte med dette. Og så skal vi ta en liten runde til med noe som er veldig viktig etterpå. Og det er dette med hva som er sann nåde, og hva som ikke er sann nåde. Det skal jeg komme tilbake igjen nå, så bare følg med på neste.